Velkommen til Brimisæteret. Jeg heter Hans Brimi, og jeg da er en til å ha vært om og budde om, for nesten si, her på Sæteret. Brimisæteret her har vært i drift og haft budde sammenhengende så lenge vi vet at den er i tid. Og det er vel egentlig det som var vårt utgangspunkt når vi så Sæteret som kanskje største ressursen på garn vår når vi skulle ta over som gårdbrukere. Og så har vel nå kommet litt åtende dit at Sæteret står for hovedinntekten på garn, slik det har gjort faktisk innom alle tider. Denne loven som vi sitter på nå, det er fortsatt et nytt bygg, og her var det høyloft for 50 år siden. Dette fjoset som er på Brimisæteret er egentlig noe så unikt, kanskje i norsk tradisjon, og det har med at det var tippoldefaren som kom fra Amerika som bygde det, så var nok påvirket både størrelsesmessig og arkitektonisk, så er det nok inspirert til den kulturen den kom fra. Og så hadde det kanskje ikke fått bygd et like stort setterfjos i dag, men i hvert fall det har givet oss mulighet til å kunne tenke nytt og møte fremtiden. Her i dag nå så har oss liksom mulighet til å kunne dekke til selskap her opp til en 40-50 stykker. Enkel servering som vi har haft opp i 90 faktisk, på supe og slik. Og på overnatting så har oss nye båsplasser her. Etter ulike forprosjekt så investerte oss i overkant til 1 million i nytt foredlingslokal. Og hadde med matesynet og fikk alt på plass i forhold til det, og har nå autorisasjon på 4 produkt. Det er rømme og smør, tjuke, som er en lokal pultostvariant, og den gammeldagse kvitosten, som egentlig var et biprodukt. Og etter hvert så er det egentlig rømmen og kvitosten som kanskje er det vi produserer mest av, og kvitosten er vel det vi liker best selv. Den lager oss faktisk et helt år på Sæteret her, før oss selger den. Og det som er spennende er at oss har en naturlig kjeller som ikke har noe klimaanlegg. Det er eneste å sette på litt varme midt på vinteren på den kaldeste, ellers så er det frostfritt å styre seg selv. Lagret osten på trefjølet, det gikk greit. Og så ser oss det at når osten da har fast plass i ostekjelleren innom vinteren, så er det utrolig at hver engel ostefjøl har skapet sitt virkelige miljø. Så osten kan faktisk være litt forskjellig og se litt forskjellig ut fra fjøl til fjøl. Når det gjelder ysteriet så har jeg lyst til å nevne at oss velde å jobbe opasturisert. Det var en liten vei å gå der i forhold til både regelverk og matesyn, men også et område der matesynet er gjerne flinke på rådgivning, og det er flere som jobber på den måten. Så matesynet er fortsatt innforstått med at det la seg gjennomføre på en grei måte, uten at det har kostet oss så mye ekstra. Myse fra kvitosten har enda ikke fått tid så mye tak i slik ostemessukt, og så prater jeg om å koke brunost, men jeg har reknet litt på det. Det er kostbart både i forhold til arbeidstid og energi. Så per i dag så har vi gjort litt som i Parma i Italia. De har pumpet mysa ut i en tank på baksiden her, og så har vi nå 40 griser som går ut i skogen et par kilometer fra Sæteret. Og så lå spikkelskinke og litt andre spekematprodukt, og selv fersk ribbe før jul. Og det regnes ikke ser veldig bra ut. Så er et av dilemmaene våre i dag at oss er avhengig av å få fylt en kvote gjennom tiende. Så oss driver liksom i enden med NRF-ky og skal drive volym effektivt og fylle kvoter, samtidig som oss i andre enden skal produsere kvalitetsprodukt. Og har delvis begynt å gått over på gamle raser dyr. Og det er vel der oss driver nå litt midt i mellom, og føler at oss må kanskje etter hvert velge liksom en veg å gå. Og da er det naturlig for oss å prøve å få mer renrasa, gamle raser besetning, og kunne satse mer på den kvalitetsbiten som oss ønsker og liker å drive med. Og så driver litt med kalveproduksjon og ta åt alle dyr til de gamle rasene og til kjøtt, og foredlet til spikkemat og har masse ferskvare på bondens marked og slik. Og får også for så vidt en bra inntekt ekstra på dem, i og med at de ikke produserer så mye mjølk. Og noe som liksom avduket seg nå i senere tid er at vi tar jo returskinn på disse her gamle rasene, som faktisk er overraskende god butikken være hvis den har tilgang på markedet der. Selger blant annet Dølafe-skinn her i sommer til 8000. Så det er klart at da åpner det sine nye muligheter.
Brimiland har vært et litt lik fellesbetegnelse på nærmiljøet vårt. Det mange Brimi-bedrifter her. Og Brimi et kjent merkenavn når det gjelder mat i Norge, og det ser oss veldig mye. Vi har ikke noe spesielt formelt arbeid, men oss sender folk til en annen, og prøver å samarbeide på åpningstider, og annonsering, plakater, og har fått litt felles støtte gjennom å gå tettere inn. Vår utfordring der at de andre Brimi-bedriftene driver gjennom hele året, og så innebærer i 3 måneder. Så jeg har ikke noen stor produksjon, og selger det meste her, men også likevel med et felles andelslag som heter Gudbrandsdalsmat, som selger og distribuerer lokalprodusert mat i området her og hotellet om, og ser at det blir større og større etterspørsel etter nettopp denne type produkt. Så både på ost som vi selger hele året, og spikkematen vår, så selger det oss nå omsatt for faktisk nedreger 200 000 i år, vil jeg si. Trenden at hotellovernattingsplasset nå ser at turister etterspør lokalprodusert mat. Og der jo kanskje spesielt sommersesongen som høgsesongen her, og seterprodukt spesielt interessant å se oss. Litt om økonomien, så har oss nå siden vi overtok garn for 3 år siden klart å tredoble inntektsgrunnlaget på garn. Og det meste da knyttet til det vi gjør på sommerstid her. Så det er klart oss har investert nå kanskje nedover 2 millioner ihop på smått og stort. Men samtidig så er det litt artig å kunne se at i forprosjektet vårt og noen slik 10-årsbudsjett som også lå der, har oss passert for lenge siden. Og det er en litt god følelse å føle at man har lykkes, og at folk både er betalingsvillige og ønsker slike typer produkt. Det som litt utfordrende nå at vi må begynne å ansette litt folk i perioden, og da ser man at en stor del av kaka forsvinner når du skal betale lønninger. Så det det som blir litt fokus for oss nå, å finne ut en slags grensegang på hvordan vi kan klare å gjøre det mest mulig selv. Kanskje kan vi klare å produsere andre typer produkter på garn gjennom vinterhalvåret som har en holdbarhet som gjør at vi kan selge det her om sommeren. Så der har du dette med spikkemat spesielt kanskje, som vi ser på som en mulighet. Når det gjelder litt prissetting og utnytte det, så ser vi at betalingsvilje er stor på produkt. Og så har gått noen runder med regnskapskontor på dette her, hvordan den skal prissette. Og så har valgt å ikke ha noen inngangsbillett for å besøke Brimi-senteret, men har lagt på da prisen i kaféen og kanskje litt på produktet, på at en inngangsbillett og en slags omvisning inkludert. Og det fører oss da som en kulturdel når vi slår inn på kassa, likens på fakturering når vi har grupper som bor og et her, så er det spesifisert en kulturopplevelse på Brimi-senteret som er momsfri. Og som for så vidt et system som man må prøve å utnytte best mulig. Og slike system, skattemyndigheter og slik forandrer jo dette her hele tiden, så nå er det vel kommet et nytt krav om at vi må på en måte gå inn i avtalen med skattemyndigheter nettopp på hvordan vi da gjør dette her med den kulturbiten. For det er ikke selvsagt at kultur er momsfritt nå lenger. Men det er i hvert fall et system som man kan utnytte og sikkert strekke på et eller annet vis.